Nummer 6, Sugarcane Hanover, var stor favoritt. Ja, nesten ingen V6-spillere hadde spilt på noen annen hest enn denne. Næringsstarten. 7. løp er i gang, andre om Gjøvik-løpet 1988, gulddivisjonen for varmblåshester. V6 fjerde løp, det er en speed, Starlight og 2 Hayflight som er det beste innledningsvis. Deretter 4 Master Love og 6 Sugarcane Hanover, deretter 7 Super Pedro. Føles deretter av 3 speed, Superstar avslutter, gjør 8 mål, Street. Nummer 6, Sugarcane Hanover, kommer fram via anspor. Det er fortsatt 2 Hayflight som er i føring, får opp utenfor seg 6 Sugarcane Hanover. Og Steinar Amersborg har ikke tenkt å sitte i tet, overlater til 6 Sugarcane Hanover. Nummer 6 Sugarcane Hanover har bak seg 2 Hayflight som gjenrygger en speed Starlight. Fjerdest bak den, 4 Master Love har bak seg en 7 Super Pedro avslutter, gjør 8 Wall Street. Galopp har det vært på 3 speed Superstar. Og første 500 etter 1.15,6. Fortsatt med nummer 6 Sugarcane Hanover, derfor har man bak seg 2 Hayflight som gjenrygger en speed Starlight, som bak seg 4 Master Love, som bak seg 7 Super Pedro avslutter, 8 Wall Street, 100 meter til 3 speed Superstar. Det er 1200 meter igjen med løpets store favoritt 6 Sugarcane Hanover i føring, har bak seg 2 Hayflight som gjenrygg har en speed Starlight på vei fram via ansporen og 8 Wall Street. Vi skal fram mot 1000 meter. 1.17,5. Rundt igjen med 6 Sugarcane Hanover i føring av bak seg 2 Hayflight som alt utenfor seg for 8 Wall Street. Tredje innvendig på 1 speed Starlight. Annen utvendig har så 7 Super Pedro, får innenfor seg 4 Master Love. 2-3 lengder ned til 3 speed Superstar. Ut mot den siste langsiden, fortsatt med løpets klare favoritt 6 Sugarcane Hanover i føring av bak seg 2 Hayflight som utenfor seg 8 Wall Street. Tredje innvendig på 1 speed Starlight, annen utvendig 7 Super Pedro avslutter, gjør 4 Master Love, ny galopp for 3 speed Superstar. Nummer 6 Sugarcane Hanover fortsatt der framme, har lengden 82 Hayflight, 8 Wall Street. Første 5, siste 100, 1.20,6. Skal vi se da om Gunnar Eggen frisner litt på tempo med 6 Sugarcane Hanover. Har bak seg nummer 2 Hayflight som utenfor seg 8 Wall Street fra Køngård, 4 Master Love. Så begynner Gunnar Eggen å kjøre med 6 Sugarcane Hanover. 2 Hayflight godt gående på andre tredje spakt, den er en speed Starlight. Her kommer 6 Sugarcane Hanover, Gunnar Eggen. Applaus kan vi trenge her, det er 6 Sugarcane Hanover som ikke vinner så lett, men Gunnar Eggen sitter bare og finpusser. Det er 6 Sugarcane Hanover, par lengder foran 2 Hayflight, deretter en speed Starlight. Ja, det at Sugarcane Hanover ikke vant så lett, Ola Slåssveen, ja, det var vel en forsnakkelse, selv om Gunnar Eggen ikke kjørte unna med en 40-50 meter denne gangen altså. Vant enkelt gjorde Sugarcane Hanover på kilometertiden 1.16,2. Annenplass til Hayflight og tredjeplass til Speed Starlight og Vinnerodsen 1.10, Tvillingodsen 1.53.